Leksjon 1. Gymnastikkbevegelser. Tilbake til baren, og hopper bakover, hodet vender mot himmelen. Det høres ut som et utfordrende gymnastikk. Ja, ettersom kroppen buer over stangen med midtkroppen. Jeg beundrer styrken og fleksibiliteten som kreves for det. Det krever mye øvelse for å mestre slike teknikker. Jeg kan ikke forestille meg hvor vanskelig det må være å perfeksjonere det trekket. Det er imponerende å se gymnaster utføre rutinene sine. Absolutt. Deres engasjement er inspirerende. La oss finne en turnkonkurranse og se sammen. Leksjon 2. Nylige endringer. Hvordan har du hatt det? Jeg har vært flott. Jeg bestemte meg nylig for å starte en ny hobby. Det høres interessant ut. Hvilken hobby valgte du? Jeg bestemte meg for å male. Det har alltid fascinert meg. Å male er en fantastisk måte å uttrykke seg selv og slappe av på. Absolutt. Jeg synes det er så avslappende å sette pensel på lerretet. Har du malt noe enda? Ja, jeg skapte et landskap av stranden. Det ble bedre enn jeg forventet. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne se kunstverket ditt en dag. Leksjon 3. Tartan Heritage. Vet du om de unike tartanene som representerer skotsk arv? Ja. Hver tartan har sin egen historie og tilknytning til familier. Det er fascinerende hvordan slike mønstre kan symbolisere historie og identitet. Nøyaktig. Tartan er som å ha på seg en del av dine aner. En annen kjent del av skotsk arv er musikkinstrumentet kjent som sekkepipe. Lyden av sekkepipe er ikonisk og vekker sterke følelser. Det er utrolig hvordan musikk kan fortelle historier akkurat som tartan gjør. Jeg vil gjerne lære mer om både tartanens og sekkepipens historie. La oss planlegge et besøk til en skotsk festival. Det ville vært en flott opplevelse. Leksjon 4. Forstå Jordan. Det er sannsynligvis best å tenke på Jordan i to betydninger. Hva mener du med det? Som en person og en idrettsutøver med utrolig atletisk dyktighet. Det gir mening. Hans prestasjoner innen idrett er virkelig bemerkelsesverdige. Ja, og hans innflytelse strekker seg utover bare friidrett. Han har inspirert utallige individer til å forfølge drømmene sine. Nøyaktig. Hans arbeidsmoral og besluttsomhet er beundringsverdig. Det er oppløftende å se noen bruke plattformen sin for godt. Absolutt. Han er et forbilde på mange måter. Leksjon 5. Økonomiske systemer. Det er sant at kommunisme er et ondt system på mange måter. Ja, det har sine feil og har skapt betydelige utfordringer. Men det tillater oss å gjøre økonomisk fremgang i visse situasjoner. Det er et interessant perspektiv. Fremgang kan komme fra ulike systemer.
Det er viktig å evaluere resultatene og virkningene kritisk. Absolutt. Å forstå ulike økonomiske systemer hjelper oss å lære. Vi skal alltid strebe etter forbedring og innovasjon. Jeg er enig. Det er et komplekst tema som er verdt å diskutere videre. La oss lese mer om dette og utforske ulike synspunkter. Leksjon 6. Skriveprestasjoner. Har du skrevet noen historier du er stolt av så langt? Ja, jeg skrev en mystisk historie med en overraskende vri på slutten. Det høres spennende ut. Hva inspirerte deg til å skrive det? Jeg har alltid elsket å lese mysterier, så jeg ønsket å lage mine egne. Det er en fin måte å kanalisere lidenskapen din til å skrive. Det var utfordrende, men givende å utvikle handlingen og karakterene. Jeg kan tenke meg. Hvordan reagerte vennene dine på historien din? De elsket det. Tilbakemeldingene deres motiverte meg virkelig til å fortsette å skrive. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne lese den en gang. Leksjon 7. Kundehjelp. Jeg bistår hovedsakelig kunder og håndterer telefonsamtaler på jobb. Det høres interessant ut. Er det utfordrende eller enkelt for deg? Det kan være begge deler. Noen dager er lettere enn andre. Jeg kan se hvordan det kan være tøft å håndtere forskjellige personligheter. Nøyaktig. Det krever tålmodighet og gode kommunikasjonsevner. Er det noen spesifikke utfordringer du møter regelmessig? Noen ganger kan kunder bli opprørt, og det er min jobb å roe dem ned. Det må være ganske stressende. Hvordan klarer du det? Jeg prøver å føle med dem og tilby løsninger. Leksjon 8. Danserens kompliment. Jeg hadde dansetime i går, og det var litt av en opplevelse. Ga instruktøren deg noen tilbakemelding på prestasjonene dine? Han nevnte at jeg var god for en nybegynner, men ærlig talt tror jeg han bare var høflig. Det er vanlig at instruktører oppmuntrer elevene sine, spesielt når de ser potensialet. Riktignok, men jeg følte virkelig at jeg slet med det grunnleggende. Alle starter et sted, og det er viktig å huske at forbedring tar tid. Jeg antar at du har rett, og det var fortsatt morsomt å lære nye trekk. Nøyaktig. Å nyte prosessen er nøkkelen, og hvert lite skritt teller for fremgang. Jeg tar kanskje en ny leksjon snart bare for å fortsette å øve. Leksjon 9. Naturens underverker. Jeg har tenkt på å tilbringe mer tid utendørs i det siste. Det høres fantastisk ut. Hvor har du tenkt å begynne? Jeg er ikke helt sikker ennå. Kanskje jeg burde velge en solrik plass i hagen din. Det ville vært et perfekt sted, spesielt med alle blomstene i blomst akkurat nå. Jeg kan allerede forestille meg hvor forfriskende det ville være å sitte der med en god bok. Ja, og lyden av fuglesang ville gjøre det enda morsommere. Jeg elsker naturen, det har en så beroligende effekt på sinnet. Absolutt,
Å koble til naturen er en fin måte å lade opp ånden på. Jeg burde definitivt lage det til min helgeplan. Leksjon 10. Fylle ut skjemaer. Jeg har disse skjemaene som må fylles ut for den nye jobben. Kan jeg hjelpe deg med det? Det kan være litt overveldende til tider. Ja, takk. Kan jeg få ID-kortet ditt for å lage en kopi? Selvfølgelig. Det er rett i lommeboken min, la meg ta den for deg. Takk. Det er bare en formalitet, men jeg ønsker å få alt gjort riktig. Jeg forstår, det er alltid bedre å være organisert, spesielt for noe viktig. Når vi har fylt ut disse, kan jeg sende dem inn og forhåpentligvis begynne snart. Det er spennende. Jeg er sikker på at du vil gjøre det bra i din nye stilling. Jeg håper det. Å ha din støtte gjør virkelig denne prosessen enklere. Leksjon 11. Skitelbuss. Har du hørt om skitelbusstjenesten rundt her? Ja, det har jeg. Det er gratis å kjøre hvert 15 minutt, noe som er ganske praktisk. Nøyaktig. Det gjør det mye enklere å komme seg rundt uten å bekymre deg for parkering. Jeg elsker det. Det er også miljøvennlig, noe som er en bonus. Riktignok er offentlig transport en fin måte å redusere karbonfotavtrykket vårt på. I tillegg lar oss nyte naturen uten å stresse med å kjøre bil. Jeg kan ta skitelbussen til markedet senere, det er den perfekte løsningen. Høres ut som en plan. Gi meg beskjed hvis du vil ha selskap. Det vil jeg gjerne. Det vil gjøre turen enda morsommere. Leksjon 12. Dagligvarebutikk. Skal du på butikken i dag? Ja, jeg må kjøpe noen dagligvarer til uken. Har du en liste, eller skal du bare se hva du trenger? Jeg har en liste, men noen ganger liker jeg å bla og se hva som fanger meg. Det er en god tilnærming. Du kan finne noe spesielt. Nøyaktig. Jeg oppdager ofte nye ingredienser som inspirerer meg til å prøve nye oppskrifter. Matlaging med ferske råvarer gjør alltid en forskjell i smak. Absolutt. Dessuten er det sunnere å spise fersk mat når det er mulig. Jeg burde nok bli med deg, det er alltid morsommere å handle sammen. Leksjon 13. Ferske produkter. Har du husket å kjøpe ferske varer til middag i kveld? Ja, jeg plukket opp noen grønnsaker og pasta. Det skal lage et nydelig måltid. Det høres deilig ut. Ferske råvarer hever alltid smakene. Jeg er enig. Jeg fikk også noen urter for å sette litt ekstra smak. Flott idé. Friske urter kan virkelig forvandle en rett. Nøyaktig. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige kombinasjoner. Jeg gleder meg til å se hva du lager med alle disse ingrediensene. Det blir en herlig overraskelse, jeg lover. Jeg er sikker på at det blir fantastisk. Du har alltid de beste oppskriftene.
Leksjon 14. Sunnere valg. Jeg har prøvd å spise sunnere nå for tiden, og det føles bra. Det er fantastisk. Jeg vil også bli med deg i å ta sunnere valg. Det er mye lettere når du har en partner å dele reisen med. Absolutt. Vi kan motivere hverandre til å holde fast ved våre mål. Jeg har begynt å inkludere mer frukt og grønnsaker i måltidene mine. Det er en fantastisk idé. De gir så mange viktige næringsstoffer. Jeg føler meg mer energisk og fokusert siden jeg gjorde disse endringene. Jeg har lagt merke til det samme. Det er utrolig hvordan mat påvirker vårt generelle velvære. La oss planlegge noen sunne måltider sammen denne uken. Leksjon 15. Iøynefallende design. Jeg drar til markedet senere for å se hva som fanger meg. Det høres gøy ut. Husk å vurdere varenes design og kvalitet. Absolutt. Et godt designet produkt kan utgjøre en stor forskjell. I tillegg gjenspeiler det ofte håndverket bak det. Nøyaktig. Jeg elsker å finne unike stykker som skiller seg ut. Det er givende å oppdage noe spesielt som forteller en historie. Jeg er enig. Hvert element kan ha sin egen karakter. La oss gå på shopping sammen neste gang. Jeg vil gjerne se funnene dine. Det ville vært flott. Jeg setter alltid pris på din smak i design. Leksjon 16. Festplanlegging. Jeg planlegger en fest denne helgen, og jeg er så spent. Våre venner vil elske det. Hva har du i tankene for temaet? Jeg tenker på noe uformelt og morsomt, kanskje en grillfest. Det høres perfekt ut. Det er en fin måte å nyte god mat og selskap på. Jeg gleder meg til å se alles ansikter når de kommer. Det er alltid en fryd å samle venner og skape varige minner. Ja, og jeg er sikker på at det vil være en glede å være vert for alle. Jeg er spent på å være med på forberedelsene. La oss gjøre det til en minneverdig begivenhet. Jeg er takknemlig for din hjelp. Sammen kan vi gjøre det fantastisk. Leksjon 17. Skilsmisse og barn. Det er en tøff situasjon når det gjelder barn og skilsmisse. Jeg vet, det er ikke deres feil i det hele tatt, og de burde ikke måtte lide. Nøyaktig. Barn hverken forårsaker skilsmissen eller kan forhindre den. Det er dypt utfordrende. Den følelsesmessige påvirkningen på dem kan være betydelig, og vi må være oppmerksomme. Det er avgjørende for foreldre å fokusere på barnas velvære i slike tider. Absolutt. Åpen kommunikasjon og støtte er avgjørende for deres tilpasning. Jeg håper samfunnet fortsetter å erkjenne viktigheten av å prioritere barn i disse sakene. Ja, det er viktig å sikre at de føler seg elsket og trygge til tross for endringene. Sammen kan vi bidra til å skape et mer forståelsesfullt miljø for dem. Leksjon 18. Organisering av konteinere. Jeg har tenkt på hvor rotete arbeidsplassen min har blitt i det siste.
Det er en god idé. Jeg må få noen små konteinere for bedre organisering. Nøyaktig. Å ha utpekte plasser for alt kan virkelig gjøre en forskjell. Det hjelper å holde ting ryddig og gjør det mye enklere å finne det du trenger. I tillegg kan det være ganske terapeutisk å rydde opp og organisere plassen din. Jeg er enig. Når alt er i orden, skaper en mer produktiv atmosfære. Jeg burde bli med deg på dette oppdraget. Vi kan gjøre det til et morsomt prosjekt sammen. Det høres flott ut. Vi kan plukke ut noen stilige beholdere som passer til innredningen vår. Jeg er spent på å se hvor mye mer funksjonelle rommene våre blir etter at vi organiserer. Leksjon 19. Betale det videre. Du vil ikke tro hva som skjedde med meg på kafeen her om dagen. Å, virkelig? Hva skjedde? Ja, en gang betalte noen foran meg for kaffen min, og det gjorde dagen min fullstendig. Det er så snill. Det er deilig når folk gjør noe fint for fremmede. Det er det virkelig. Jeg følte meg inspirert til å betale videre neste gang jeg var der. Det er en fantastisk idé. Små vennlighetshandlinger kan skape en ringvirkning. Nøyaktig. Det minnet meg på hvordan en enkel gest kan lyse opp noens dag. Jeg elsker den ånden. Det er de små øyeblikkene som forbinder oss alle. Definitivt. Jeg skal ha det i bakhodet hver gang jeg er ute. Leksjon 20. Morgenavslapning. Jeg prøver alltid å finne litt tid til å slappe av før arbeidsdagen starter. Det hjelper meg virkelig å sette en positiv tone for dagen. Det er en god idé. Hvordan er arbeidsplanen din når du kommer inn på kontoret? Vanligvis starter jeg dagen med en rekke møter, som kan være ganske overveldende uten den rolige starten. Jeg kan tenke meg. En rolig morgen kan gjøre en stor forskjell når det gjelder å håndtere en travel timeplan. Akkurat, og jeg opplever at litt meditasjon eller tøying virkelig hjelper til med å rense tankene mine. Det høres fantastisk ut. Jeg bør vurdere å inkludere noe av det i morgenrutinen min også. Det burde du definitivt. Å starte dagen avslappet kan føre til bedre fokus og produktivitet. Jeg er sikker på at det ville hjelpe meg å takle dagens utfordringer med mer selvtillit. Det handler om å finne den balansen, og jeg tror du virkelig vil nyte fordelene. Leksjon 21. Diverse økosystemer. Har du noen gang tenkt på de ulike typene miljøer som finnes i naturen? Absolutt. Det er typiske skoger fylt med høye trær og variert dyreliv. Ja, og så er det unike planter som kaktuser som trives i varme ørkener og tilpasser seg omgivelsene. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan hvert økosystem har sitt eget sett med regler og livsformer. Til slutt er det subtropiske regioner som kan skilte med frodig vegetasjon og et pulserende dyreliv. Jeg elsker hvordan hvert område viser naturens utrolige tilpasningsevne. Det er virkelig et bevis på motstandskraften til livet på planeten vår. Jeg tror å forstå disse økosystemene hjelper oss å forstå viktigheten av bevaringsarbeid. Nøyaktig.
Å beskytte disse mangfoldige habitatene er avgjørende for å opprettholde balansen i naturen. Leksjon 22. Effektiv trening. Når jeg trener, bruker jeg vanligvis omtrent 1,5 time, inkludert oppvarming og nedkjøling. Det høres ut som en godt avrundet rutine. Hvordan strukturerer du treningsøktene dine? Jeg starter med en oppvarming for å forberede musklene, så dykker jeg ned i hovedøvelsene. Det er smart. En skikkelig oppvarming kan bidra til å forhindre skader og forbedre ytelsen. Absolutt, og jeg avslutter alltid med en nedkjøling for å hjelpe kroppen min å komme seg. Det er viktig å gi kroppen din tid til å gå tilbake til en hviletilstand. Jeg har lagt merke til at å ta seg tid til disse fasene virkelig forbedrer min generelle kondisjon. Det burde jeg definitivt begynne med også. Det høres ut som en suksessoppskrift. Du vil føle forskjellen, stol på meg. Alt handler om konsistens og omsorg. Leksjon 23. Overtalelse og forpliktelse. Jeg tenkte på hvordan vi noen ganger prøver å overtale hverandre fra våre egne perspektiver. Det er interessant. Det er ofte en forpliktelse til forskjellige synspunkter, spesielt i diskusjoner. Akkurat, og det engasjementet kan enten hjelpe eller hindre effektiv kommunikasjon. Det er avgjørende å finne felles grunnlag samtidig som man respekterer hverandres meninger. Jeg er enig. Når vi kan se ting fra andres synspunkt, åpner det døren til gjensidig forståelse. Det gjør det virkelig. Å gå i konstruktiv dialog kan føre til bedre løsninger. Og noen ganger handler det om å gå på akkord for å nå en konsensus. Det er en verdifull ferdighet å ha, spesielt i både personlige og profesjonelle relasjoner. Absolutt, å fremme en samarbeidende atmosfære er avgjørende for fremgang. Leksjon 24. Nødevakueringsøvelse. Hørte du om nødevakueringsøvelsen på hotellet? Det var litt av en opplevelse for meg. Ja, jeg var med også. Det var første gang jeg deltok i noe sånt, og jeg syntes det var ganske opplysende. Jeg er enig. Måten de organiserte alt på fikk meg til å føle meg mer forberedt på enhver virkelig nødsituasjon som kan skje. Absolutt. Jeg satte pris på hvordan de forklarte prosedyrene tidlig og veiledet oss gjennom hele prosessen. Det er trøstende å vite at hotellpersonalet tar sikkerhet på alvor og har planer for uventede situasjoner. Nøyaktig. Jeg følte meg mer komfortabel med å vite at hvis noe skulle skje, ville vi vite nøyaktig hva vi skulle gjøre og hvor vi skulle gå. Og selve praksisen var overraskende effektiv. Jeg skjønte ikke hvor viktig det er å holde seg rolig under en nødsituasjon. Ja, det er avgjørende å holde seg rolig, og øvelsen bidro til å forsterke den forestillingen. Det åpnet virkelig øynene mine for viktigheten av å være forberedt. Sikkert. Jeg tror det er en god idé for alle å delta på slike øvelser. Det kan redde liv. Leksjon 25. Gymmedlemskap. Jeg har vurdert å få et eget treningsmedlemskap for å virkelig fokusere på treningsmålene mine i år. Det høres ut som en solid plan. Har du tenkt på budsjettet ditt for dette medlemskapet? Ja, jeg vil være sikker på at jeg investerer i et sted som tilbyr gode fasiliteter uten å tære på.
Det gir mening. Det viktig å finne treningsstudio som passer budsjettet ditt, samtidig som gir god valuta for pengene. Nøyaktig. Jeg ser etter et sted som har en rekke utstyr og klasser, slik at jeg kan holde treningsøktene mine interessante. Variasjon nøkkelen. Det bidrar til å forhindre kjedsomhet og holder deg motivert til å holde deg til treningsrutinen din. Jeg enig. I tillegg har jeg hørt at noen treningssentre tilbyr spesielle rabatter eller kampanjer, spesielt for nye medlemmer. Det sant. Det alltid verdt å se etter avtaler som kan gjøre treningsmedlemskap rimeligere. Jeg vil definitivt gjøre det. Jeg ønsker å finne et treningsstudio som føles riktig for meg både økonomisk og atmosfæremessig. Leksjon 26. Smaksforbedringer. Jeg har eksperimentert med noen bakeoppskrifter i det siste, men jeg føler at noe mangler i kreasjonene mine. Du vil kanskje prøve å legge til vaniljeekstrakt for smaken. Det kan virkelig heve smaken til mange bakevarer. Det en god idé. Jeg har hørt at vanilje kan forsterke sødme og legge til dybde til desserter. Absolutt. Det en av de magiske ingrediensene som kan forvandle en vanlig oppskrift til noe ekstraordinært. Jeg hadde ingen anelse om at det kunne gjøre en slik forskjell. Bruker du det ofte i bakingen? Ja, det gjør jeg. Jeg finner ut at bare en teskje kan gjøre en verden av forskjell, spesielt i informasjonskapsler og kaker. Jeg skal definitivt prøve det neste gang. Det noen andre tips du anbefaler for å forbedre bakingen min? Foruten vanilje, kan bruk av ferske ingredienser og nøyaktig måling også ha stor innvirkning på det endelige resultatet. Det skal jeg huske på. Jeg vil virkelig perfeksjonere bakeferdighetene mine og imponere vennene mine med noen deilige godbiter. Leksjon 27. Arbeidsstress. Hei, har du lagt merke til hvor stressende arbeid har vært i det siste? Det føles som om det alltid noe nytt på tallerkenene våre. Jeg har. Det virker som om arbeidsmengden har økt betydelig, og det kan til tider være ganske overveldende. Nøyaktig. Jeg tror det viktig for oss å finne måter å håndtere det stresset effektivt på, slik at vi ikke brenner ut. Absolutt. Å ta pauser, praktisere oppmerksomhet og holde seg organisert kan virkelig bidra til å lindre noe av dette presset. Ja, og jeg tror at å støtte hverandre i travle tider kan utgjøre en betydelig forskjell i vårt generelle velvære. Definitivt. Bare det å dele våre erfaringer kan lette belastningen og minne oss på at vi ikke alene om dette. Jeg glad vi har denne samtalen. Det avgjørende å prioritere vår mentale helse midt i kaoset. Sikkert. La oss inngå en pakt om å sjekke hverandre og finne måter å slappe sammen etter en lang uke. Jeg elsker den ideen. Sammen kan vi skape et støttende miljø som fremmer balanse og motstandskraft. Leksjon 28. Hobbyer og interesser. Hei, har du noen hobbyer eller interesser utenfor jobben? Jeg vil gjerne vite mer om hva du liker å gjøre. Ja. Jeg liker å male og spille gitar. Begge lar meg uttrykke meg kreativt og slappe av etter en lang dag. Det høres fantastisk ut. Jeg tror kreative utsalgssteder så viktige for å opprettholde et balansert liv og lindre stress. Absolutt. Å male lar meg utforske fantasien min,
mens det spiller musikk gir meg glede og hjelper meg å komme i kontakt med andre. Det beundrer jeg. Jeg har alltid ønsket å lære å spille et instrument. Kanskje du kan gi meg noen tips en dag? Jeg vil gjerne. Det handler om å ha det gøy med det, og ikke bekymre deg for perfeksjon. Gleden er i prosessen. Jeg er helt enig. Jeg tror det kan være utrolig tilfredsstillende og givende å finne en hobby som faller i smak. Ja, og det er en fin måte å møte nye mennesker som deler lignende interesser, og fremmer en følelse av fellesskap. Jeg er spent på å lære mer om din kunstneriske reise. La oss inspirere hverandre til å fortsette og forfølge våre lidenskaper. Leksjon 29. Campingpreferanser. Når foreldrene mine drar på ferie, velger de ofte å bo på et motell eller hotell i stedet for å campe. Det er interessant. Noen mennesker foretrekker komforten og bekvemmeligheten til et motell, mens andre liker eventyret med å campe utendørs. Ja, jeg tror det kommer veldig an på personlige preferanser. Noen synes ideen om å sove under stjernene er utrolig tiltalende. Absolutt. Camping lar deg få kontakt med naturen, oppleve naturen på en unik måte. Jeg liker begge opplevelsene. Motellet tilbyr et koselig tilfluktssted etter en lang dag med utforsking, mens camping bringer en følelse av eventyr. Det er et flott perspektiv. Hvert alternativ har sin egen sjarm, og det er fint å ha variasjon i hvordan vi opplever ferier. Ja, og jeg tror det er viktig å sette pris på naturens skjønnhet, enten vi sover i telt eller en komfortabel seng. Definitivt. La oss planlegge en tur som kombinerer begge deler. Vi kan starte med camping og deretter slappe av på et motell etterpå. Jeg elsker den ideen. Det vil være det beste fra begge verdener, slik at vi kan nyte naturen og ha et behagelig sted å slappe av. Leksjon 30. Konkurranseidrett. Har du hørt om arrangementet der idrettsutøvere prøver å kaste en tungmetallball så langt som mulig? Det er en ganske imponerende konkurranse. Ja, det har jeg. Det er en del av kulestøt, og jeg synes det er fascinerende å se styrken og teknikken som er involvert i å oppnå slike distanser. Nøyaktig. Idrettsutøverne trenger virkelig å kombinere sin fysiske styrke med riktig form for å maksimere ytelsen. Absolutt. Alt handler om teknikken, siden en liten feilberegning kan bety forskjellen mellom å vinne og tape. Jeg beundrer hvor dedikerte disse utøverne er til treningen deres. Det krever mye disiplin for å utmerke seg i en så krevende sport. Ja, og det mentale fokuset som kreves for å konkurrere på det nivået er like viktig som den fysiske treningen. Jeg er enig. Det er inspirerende å se dem presse sine grenser og strebe etter å slå personlige rekorder og verdensrekorder. Definitivt. Arrangementer som disse viser frem den utrolige menneskelige ånden og jakten på dyktighet innen friidrett. Jeg er spent på å se hvordan disse konkurransene utvikler seg over tid. Det er alltid spennende å se nye talenter som dukker opp i sporten.